Sverre Bjertnæs. Bjarne Melle. Vi har jo flyttet hjem til Oslo begge to, og type nytt prosjekt og slags felles utgangspunkt i Stig Sæterbakken og forfatterskapet hans. Vi begynte med et grafikkprosjekt som vi skulle gjøre sammen, som vi premierte i sommer. Og så ble det en organisk prosess hvor vi begynte å tenke på at vi kunne utvide hele repertoaret, og så inkludere maleri og gjøre noe større ut av det. En reell dialog i bildene, at man ikke står liksom med alle ved siden av hverandre, ja. Eller det er noe veldig, veldig kompromissløst ved det. Her har det blitt malt over og oppå og under, og, altså, det er alle mulige måter å lave et maleri sammen på. Da. Ja.